Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode. Vi skal fortsette litt på utflukta oss. Vi er nesten der vi slapp. Forrige episode, jeg har beveget meg bare 100 blokker. Jeg husker ikke retninga, men jeg er på et skip. Og jeg har allerede vært i skipet og hentet det som var i skipet. Så hva skjer, så fant jeg et skattekart i skipet, og jeg tenkte vi skulle ut og hente det. Andre ting som var i skipet, det var ikke så mye å hente. Jeg tror den suspicious stu var i skipet, og det tror jeg det var det. Det var ikke så mye å hente. Skal bare dumpe et par småting her nå, så jeg har litt mer plass i inventoryen min. For dem som ikke vet hvordan et Minecraft-kart funker, så er oppover på kartet, det er nordover, uansett hvordan du står. Det er fortsatt, uansett hvordan kartet fungerer, så er oppover alltid nordover. Og den her ligger nå for meg sør. Hva ble det? Sør-øst. Altså den retningen må jeg for å komme dit. Så jeg tror nok den er rett borte her. Først så vil jeg over der og bare sjekke hva det var, for jeg så til å snø der. Og den som kjenner meg vet at jeg elsker snow biomes i Minecraft. Begynner å bli natt gjør det også, så da kan vi jo kanskje sove. Sånn at vi kan se litt bedre. Sånn. Her var det veldig fint, og det var flott, og det likte jeg veldig godt. Så her kan vi kanskje bygge noe en gang i tida. Jeg tar likte jeg veldig godt. Her fikk jeg lyst til å bygge. Vi skal ikke bygge her ennå. Det er kanskje, hvis det varer så lenge, det vet jeg ikke. Men si 40 episoder fra nå, så kanskje vi fær hit, og så bor vi her i stund. Det kunne vært veldig gøy. Så ta her skal vi få ned i boka. Sånn, da skrev jeg ned koordinatene i boka mi, sånn at vi kan komme hit senere. Vi skal til aksen der, tenkte jeg. Sånn, jeg tror det er rett bort på der, og det ligger et skip der, skjer jeg. Vi skal ned i der og se, men jeg tror hvis det ikke tar feil. Sånn, da er det egentlig bare å springe bort til aksen der. Begynne å blasse opp ut, og for her er jeg sitt nå, hører jeg. Håper jeg at jeg ikke begynner å tordne, så kanskje tordne, så plutselig mister strømmen, så går hele opptaket i vasken. Den skal ligge her inni en plass. Nei, jeg så jo. Dere får bort vatnet, så det slapp å stå i veien. Vi har emeralds, dem skal vi ha. Jern tar jeg, så klart med meg. Heart of the Sea, det vil si at vi kan lage oss en conduit etter hvert. To diamanter til. Mer gull. Prismarine. Fint å ha. Dumt det. Da, TNT. Fisk trenger jeg ikke å ta med meg. Det får jeg nok av. Men da tror jeg at vi skal begynne å tenke på hjemveien oss. Av den enkle grunnen at inventorien min er stappfull. Ok. Takk for lær. Og du skal bry deg meg om. Jeg vil ikke ha et stappfullt inventory. Hei. Her var det et veldig fint korallrev vi kan ta og utnytte oss av. Eller det er vel kanskje et som er nærmere oss. Vil jeg tro, men det er greit å ha flere. Da måtte vi gå til fots et stykke da, for det var ikke mer vatn igjen, det var en sump i veien. Det var et stort vatn foran oss, men jeg må dobbeltsjekke om jeg går i rett retning. Ja, ikke i rett retning går vi. Jeg har noen koordinater om hvor jeg skal, altså. Det er ikke verre enn det. Og det tror jeg var en smart idé at jeg gjorde, at jeg skrev ned dem. Hvis ikke så har jeg aldri kommet meg hjem igjen. Uten å død, og det har vært litt kjent. Pickles. Det skal jeg ha. Pickles, det skal vi ha. Det er fantastisk å dekorere med. Jeg har gatt meg selv for pickle. Fantastisk. Det er grunnen til at jeg liker så agurkeren der i vattnet, at de lyser opp vattnet. De lyser ikke opp ellers. Og det er veldig fint. Her er vi vel på noe sumpen med høstet en slime.
månen kommer upp. Det är halvmåne. Cirka. Hej, en djungel. Har vi kommit så långt allereda? 3-7. Vi börjar närma oss lite. Det har varit ganska grejt att jag kan ta båten hela vägen bort, men det tror jag inte jag kan. Hej, hej, Kjellat. Men jag snackade om att jag hade lust på villager i förra episode. Och jag fant ut en ting att jag kan ju laga sån togskinna från den jag har bak. Så det är kanske ett gott stycke det också, men det är bättre att få med mig två på den måten än och frakta den på någon måten här då, för det har ju inte gått. Jag vill checka några båten där. Gull, bambus, potet, påsnes. Nej tack. Det har jag alltid varit trängd av det. Oh, järn, ja tack. Emerald, gull. Resten kan alla ligga, det är inte så viktigt. Ja, då går vi vidare. Sånn, da fortsetter vi litt grann av veien her da. Det er vel ikke langt igjen nå, så jeg er på rett x-akse. Jeg er bare på 2500 feil på z-aksen eller y-aksen, jeg husker ikke tall bokstaven for det, men det går nå. Kommer det noe jævlig. Jeg skal ha tatt med meg fisken. Men det er ikke jungel langt ute fra hvor jeg bor. Så det er ikke vanskelig å få tak i. Jeg tok seed, så hvis jeg så i papegøyen, så skal jeg se om jeg klarte å ta den med meg. Oh, melon, det har jeg vel ikke nå. Det var melon, ja. Ja. Hva trenger jeg ikke, hva trenger jeg ikke, hva trenger jeg ikke. Jeg trenger ikke det. Trengte ikke det, sa jeg. Sånn. Da kan jeg jo gro melon. Hei! Jeg fikk meg på gøye. Best friends forever. Jeg fikk meg på gøye. Da skal du være med meg hjem. Du må gi et navn. Jeg hører en zombie. Han følger vel etter meg nå hvis jeg ikke springer fra han. Kom hit. Har dere noe spesielt navn jeg skal gi til papegøyen, folkens? Gjerne skriv det i kommentarfeltet. Oh, yay. Jeg har fått meg papegøye. Kom hit. Jeg har gått ganske langt nå, så ikke skjer. Jeg mangler. Jeg skal til... På z-aksen så skal jeg til minus 625. Men jeg kan jo ikke springe nå på grunn av at jeg tar han, så jeg skal ikke springe fra han. Jeg skal ha med meg... Nei, det trenger jeg ikke å ta med meg. Det har jeg nok av. Men jeg har ikke silk touch på meg nå. Nei. Kom, kom. Det ser ut som jeg har tatt med meg akkurat nok mat da, folkens. Det er utrolig. Jeg har tre poteter igjen. Det var ganske godt planlagt fra min side, vil jeg si. Nå begynner jeg å nærme meg. Ja, uff. Det var det tempelet vi var i. Jeg var vel i det, var jeg ikke da? Nei. Her har ikke jeg vært. Nei, den... Grunnen til at jeg tar med meg beina, folk, er at det skjer en hund på veien jeg vil ha. Nei, fugger, du skal ikke være nede her, du. Da... Vi nå har kommet til noen Plains Biomen vi var på. Ok, jeg har ikke noe... Nei. Vi skal gå til å lage en sal ut av lær. Si, en sal kunne lage ut av lær og en diamant. Da har du liksom... Er det du som lager alle så rare lydene? Det må jeg være. Jeg har hørt noen zombie-lyden der nå. Hele veien hjem, så jeg hentet den på papegøyen. Og det er veldig nervepirrende.
Da var jeg tom for mat, og der var huset mitt. Det tok noe lang nok tid å gå hjem da, for nå har jeg tatt opp i 40 minutter allerede. Det tok meg cirka en halvtime å gå hjem da. Spån, sånn. Da spåner jeg i hvert fall her hvis jeg døver. Sånn, da legger jeg det der. Ta min travel seng, så den skal ligge der. Sånn, da trenger jeg 8 da. Og 1, 2 da. Sånn blir det. Og der. Da skal jeg lage meg litt mer fakler. Sånn, og vi tar med oss. Sånn. Så får vi se om det er noe nedi her da. Jeg tror ikke det, men... Jeg vet ikke om han går nedover... Jo, den går litt ned. Fantastisk. Skulle kanskje lage hvert skjold, men det bryr vi oss ikke om. Trenger jo kull, så... Det var alt nedi der. Det er bare å være lyst til. Lett tryggeste. Her er mer kull opp også. Og jern. Sånn. Da er jeg kommet til level 30, så kanskje vi skal ta en chart pickaxe etterpå, hvis jeg ikke dør. Skal bare ha med meg å ta her. Da går vi nedover her da. Der. Der. En ravine i en ravine. Noe utforsker jeg fra. Oi, sånn. Ikke dø nå, da. Hva nivået er jeg på nå, da? 30? Det er liksom ikke langt nok ned til å finne. Det er gode, gode stoff, men det... Jeg kom derfra, så jeg skal satt sånn. Det er en del kull å hente, kjære. Jeg vet ikke hvor mye kull jeg har hentet nå, men jeg tror... Kanskje jeg skal begynne å gi meg med det. Skal vi få lyst opp? Au! Nivå er på nå da, 18. Enda for høyt opp til å finne noe good, men kom opp. Jeg må bare huske veien hjemme også. Det er ganske stort problem. Look what I see. Tror du det er vant til? Nydelig. Jeg har snart 3 stacks med kull. Jeg tror jeg skal gi meg den her jeg kommer på
fire stacks med kul, så tror jeg vi har nok i stund. Diamonds! Yay! Så dette her er en vellykka tur da. Vi har diamanter, da er det vellykka. Vi har masse å utforske når det skjer det. Lapis. Åh! Dæven døtte. Det så jeg lyset flasja for meg. Ikke hopp rett ned sånn. Det er dumt. Det kunne gått galt det. Sånn, da har jeg lyst opp der, jeg skal bli tilbake og hente alt det jernet som lå her. Jeg trenger jern til en beacon i fremtiden. Jeg skal lage en gullfarm i nedre etter hvert, men frem til den tid så skal jeg bruke jern. Og hvis jeg får kommet meg skikkelig i gang med villager trading, så skal vi bruke ville, eller emerald, smaragd. I hovedsaken nå så skal vi bruke jern. Jeg har snart to steks jern på meg også, og naturen her har vært vellykka i dag. Men det er så mye inn av hul her, at det kan fort hende at jeg går ned hit off-cam. Og bare mine litt mer, for her var det masse gull, det var masse kull, masse jern. Og så alt nødvendig støff. Innover der har jeg ikke. Det er ingenting. Her går denne her klart til. Lav over her, så jeg er ikke veldig gira på å ta den. Her er en baby som bør, liksom. Jeg har glemt en viktig ting når jeg så til lavaen der, nei vatten her. Jeg har glemt å ta med meg vannbøtte. Dit bort får jeg følelsen at det er masse. Ok, hvilken nivå er jeg på nå? Jeg er på 11. Så kan det være, oi. Ok, her var det ingenting. Gul. Sånn, da kom jeg over i hvert fall. Uten så veldig mye problem. Sitt bare og venter på at noe dumt skal skje nå. For jeg har 7 diamanter på meg nå. Det er fantastisk. Jeg har ikke vært nede her mer enn kanskje en snøy halvtime. Her er mina nå. Dere har ikke sett så mye av det, for jeg har vært nok så rolig. Jeg har sagt nok så lite mens jeg mina. Det hadde sikkert blitt en del speedet opp, men det var plutselig stopp. Jeg hører ingenting heller, så skal jeg si at det skal gå videre. Det gikk oppover, hva er det å skje da? Kanskje det går nedover. Nei, men det var jern her. Så da tok vi hele jernet. Jeg har nå over 2 stacks med jern. Fantastisk. Dæven døtte! Jeg så den bare i sidesynet. Oi sånn, det kan jeg ikke gjøre. Du skremte meg, edderkopp. Det var ikke en edderkopp, det var en creeper. Her har jeg ikke vært nede, for det var mørkt.
Jeg har ikke så mye nede i dere, eller? Jeg hører veldig mange zombier, da, det gjør jeg, men... Samme kan det være, samme kan det være. Hvor var den ut? Den er her. Er det en zombiespawner, eller er det en plass? Derfor det kommer så fort rundt mange. Det var ikke så mye nøyre der, men jeg har fått en del ting da. Snart 3-6 med hjernen. Og det er ikke dårlig, det ligger masse rot her. Jeg tror at det er 4 leveler, så da kan jeg ha med og enchant litt, kanskje. Sånn. Da skal vi avslutte for dagen. Jeg skal bare enchant fort en ny pickaxe. En god fangst det der da, med jern. Og det var jern jeg trengt, diamanter og kull. Nå har vi det vi trengt, og så har vi i tillegg litt redstone. Fantastiske greier, da skal jeg bare... Oi, jeg har lagt ting i feil kista. Da skal jeg bare dumpe ting, så jeg slapp å ha det på meg. Sånn, nei, jeg trenger 3 diamanter. Vent nå, jeg har 34, jeg trenger 9 økso. 6 diamanter. Jeg trenger 4 sticks. Jeg trenger 6 lapis. Nei, fortsatt på. Siltørts. Nei, det var ikke det beste jeg har fått. Det var ikke det beste jeg kunne ha fått, men det er bedre enn ingenting. Øksa, jeg skulle ha en breaking, ikke fortsatt på, men... Samme kan det være, samme kan det være. Men da tror jeg vi ser det som for i dag, folkens. Nå har jeg tatt opp i 1,5 time her. Og det får være lenge nok. Pip-pip sier ha det, og jeg sier ha det. Så håper dere har likt videoen, så snakkes vi i en helt annen episode, en helt annen gang. Og så ser vi det sånn. Ha det bra.